vi vill gärna slå ett slag för detta med barn som pårörande och in i BTI. Kim Koffer och Kosten, vem? Hvorfor ska man göra detta här och hvordan ska man göra det? Eller hvordan ska vi göra det? I programmet, jag må liksom översätta. Det är liksom Google Translate. Men att det, i programmet så står det ju att kvinnor i kommunen skulle varit här. Och de meldte lite förfall av helt greje orsaker som har fått en annan kommun till oss att vara med. Det kommer tillbaka oss. Jag säger lite grann här nu och så kommer en kommun och presenterar sitt. Och så kommer Siri från Barns bästa till slut. Och så är det detta här en styre här. Barn som pårörande. Det är ju många. Det är väldigt många barn som går här i 17 maj-tåget. Flagge med flaggen i sidan. Men vi vet ju liksom lite av vad som ligger bak alla dessa fina bunader och sånt. Och när man vet att över 260 000 barn så har föräldrar med en som har psykisk lidelse. Man har 200 barn som lever i en familj där det är rusrelaterade ting. Och på sjukhusen, ifølge Multicenterstudien, så är det ju 350 000 barn av pårørende som går in i detta systemet kvart år. Vad det med det? Men bara få liksom tankarna på glid, alltså man kan ju bara pröva sätta sig in i hovene på både mor och son här. Vad tänker en? Här är det somatik. Somatiken är ju lite lättare att snacka om. Är ju lite, men likaväl så är det vanskligt. Och vi ser att här och fånga upp detta är viktigt. Men inte minst så är det, ser vi också att ja, nu kommer allt på mig en gång, men det var nog så. Detta med barn av psykisk sjuka, rus, kan ser mig i blicket på den jenta som sitter där. Jag anbefaler dere att läsa den barn av bar som sitter här nere. Den starka historien som den forskningen visar. De har haft sån chattkanal som de har sett på och barn har meldt in. Och det är många barn här som bor hemma som då hos föräldrar. De ser att det överskriften det blir då att många känner sig att de är kränkta. De överlåter sig själv. Och detta med överlevelse, det blir en del av vardagen på en måte som när man ska överleva så är det inte så lätt att tänka på så mycket annat. Och konklusionen här är ju sån som vi snackade om igår, man måste bara snacka samman, man måste snacka med föräldrarna. Så den anbefaling, inte att gå in i den god, jo, det har ju skrivit han själv på sig. Men den är verkligen, det är nog av starkaste sån forskning jag har läst faktiskt. Och så har barns bästa. Varför ska man göra detta här ändå? Barns bästa. Faktark till läger som vill ligga ut på nät. När du ser på vanliga reaktioner på barn som är pårörande så ser man ju egentligen, alltså, man har listat upp tegn och signaler nu i 2-3 dagar här, eller i alla fall en dag. Det är mycket av detsamma som går igen. Och varför ska inte detta in i BTI-sammanhang? En lärare skrev en kronik, så jag inte huskar vem som skrev eller vad som skrev, men jag tror det var i Dagblad. Men alla som driver undervisning vet att det är omöjligt att koncentrera sig när elevens huvud är fullt av vanskliga tankar. Tänk på dig som ser bilderna av det barnet som var, rapporten från BAR, så kan man bara börja, kanske säga så mycket mer egentligen. Vi vill ha sunna och käcka och friska barn som ska få lov att vara barn. Då går vi tillbaka till detta kartet. Jag syns att jag får presentera hälsofonden nu på en måte. Sant? Är det någon BTI-kommuner här? Ja! Och så är det ju också ett projekt som jag har i förhållande till detta med uppföljning av Multicenterstudien som vi ser 2 år mitt på. Detta med barns bästa och barn som pårörande. Och då är det 5 kommuner i området vårt som ska jobba speciellt med detta. Och idag ska vi ha det som vi har sagt kommunen ser. Och så är det i tillägg så är det Fitjar kommun som Fitjar kommun med vindmöller som ska då vara med i och fortälla vad det gör.
I tillegg til dette så det 3 DPS-er og så 3 somatiske avdelinger som med I dette prosjektet. Det altså et prosjekt som vi nevnte vel I fjor, Barns beste, som oppfølging av multisenterstudien, så har det en rekke ting som vi skal gjøre. Vi skal se på punkt 6, dette med å beskrive forslag til samhandlingstiltak for barn som pårørende. Dette med internt, mellom sykehus og kommune, og internt I sykehus og internt I kommune. Hvordan skal denne flyten bli god? Siri sier vel litt, kanskje litt om de andre punktene her også. Men det kommunene Kvinnherad, Fitjar, Etne, Vindafjord, Haugesund og Korus, og så Fosam, det noe sånn som vi har I helsefondet, og så helsefondet. Nå, dette veldig sånn diffust. Her det altså 10 klassebilder. Da kjenner ikke alle, men det 280 elever. Vi har gått på brukerplan, som dere sikkert har I mange kommuner nå, kartlegging av rus, psykisk tjenester. I vårt område, for de 5 kommunene, og da var ikke Fitjar med, men I de 4 av disse 5 kommunene som så ser vi I brukerplanen at det 280 barn som barn av foreldre som har kommunale tjenester inn I rus eller psykisk helse. Så det altså ganske mange klasser I et som vi har. Så det egentlig litt tall på det. I hele helsefondet av de 14 kommunene så var det 810 barn som ble telt opp på dette. Så vi snakker ikke bare om noen få sjeler, vi snakker om ganske store summer. Så det oppfordrer jeg dere som har brukerplan. Gå hjem og se på de tallene. Se på, få en rapport ut på hvor mange barn som pårørende. Og det kan knøs, for du kan også se litt hva livssituasjon de I. Om de på rødt og grønt og gult, alt sånt. Men det ganske mange, og det ble litt sånn overraskende. Eller overraskende, men det ganske konkret. Og så var det sånn. Og det som de sa I muntlig senterstudien, for det første så sa de vel at det ble ikke sett, det ble overlatt til seg selv, de har alt for store omsorgsoppgaver hjemme. Noen hadde vært på Young Carers her, var ikke det Kari som snakket om det. Altså I England det jo store bevegelser på sånne ting. Men det som de sa, det var jo det at det som står her, så nå begynner jeg å lese, altså dette fra multisenterstudien, altså det å se deres syke foreldre lide, foreldrenes manglende kapasitet og tap av sosiale aktiviteter sammen. Og så 2, å hjelpe den syke og I stor grad måtte klare seg selv at barnet måtte gjøre det. Og det å være vitne til foreldrenes skiftende humør, fra sliten til sur og sint, og så at de ser dette foreldrenes innleggelser, og manglende tilstedeværelse oppi, og dette å selv måtte håndtere egne følelser. Det sånn som ungene har rapportert I denne studien. Og det som de ofte spør om, det egentlig, det du trenger egentlig, sier de her, denne unge som sier dette her, hvis du I en sånn situasjon, liksom, noen å gå til. Og hvis de ikke har noen å gå til, ja, så blir de gående med dette alene. Det som står der, det kan dere lese en annen gang. Det jo akkurat med å holde på med dette her, så kom jo denne fra helsedirektoratet, som de har skrevet, om dette med pårørende veilederen. Den ferskvare. Det kom nå I, hva står det en dato der, tror jeg. Jeg klarer, har ikke brillene på, men det henger her. Men det nå I høst. Og at det ikke bare helseforetak som skal ha systemer på dette her. Det pliktig for at kommunen skal ha systemer, rett og slett. Og systemer noe med like I BTI. Det skal være barneansvarlig personell I kommunen, og vi kaller det barneansvarlige helsevesenet, men her barneansvarlig personell. Fastlegen og andre har punkter som de skal gjøre. De skal dokumentere og identifisere helsestasjonen, og skolehelsetjenesten får en sentral rolle her. Og de skal også samarbeide med skolen om tiltak. Den kan dere bare gå hjem og lese og pygge. Det sånn greier på den. Det som vi skal gjøre I dette prosjektet vårt, som skal være ferdig en eller annen gang, det at vi skal se på intern kommunikasjon, kommunikasjon mellom sykehus og kommuner og vice versa, og så skal vi prøve å få dette inn I BTI-sammenheng med sånn at en lærer skal vite nok til å gjøre det som han skal gjøre,
och att det ska vara klickbart, allt detta här som har sett på fancy grejer. Men detta ska man få in i BTI-arbetet. Och där är det kommunerna och där är sånt och sånt, och så kan man lösa det. Och det nullpunkt har man ju, och det kommer vi senare, men det är denna kartläggning som alla nya BTI-kommuner gör. Ett av spörsmålen som jag har här i väst, på Västnorge, håller på att säga, det är detta med barn som pårörande. Och så spörs ju allt, blir ju spurt, Hummar, Kanarie, lärare, förskola, alla i kommunen, sant? Det vet man ju. Det de vet minst om, det är akkurat detta. Det går genomgången i alla kommuner. De vet minst om, vi har listat upp en del problemområder, så de vet om detta här, så vet de minst om sammanhängen mellan föräldrarnas psykisk sjukdom, och, eller somatik och psykisk och rus, allt detta här. Och nästan halvparten av de som jobbar i kommunerna här då, så att de inte visste vem de skulle gå till för att få vägledning eller bistånd runt detta här. Och av alla rutiner så kände de dåligst till kommunens rutiner i förbindelse med detta. Så här är det för så vidt ett gott potential till förbättring. Vi jobbar nu i dessa kommuner och på sjukhuset. Kommunerna jobbar med sitt fram till jul. Och sjukhuset jobbar med sitt, och så efter jul så samlas med för att se hur ska man köra detta samman. Så långt så är det ganska varierande i kommuner. På organisering, vem som gör vad, vem som registrerar, vilka översikter, bla bla bla. Det är lite system, tillfälligt, men det är ett stort önske och vilje till att göra något. Att det verkar som att en ser att detta med barn som pårörande är ett att satsa på. Hälsofonden. Hälsovesenet är kämpegod på rutiner och har skrivit ner alla vägar, men det är väldigt, inte alltid de följer det, håller på sig. Så det är väldigt varierande praxis. Det är lite samhandling, oklara roller, och så är det väldigt dålig tillbakemelding för kommuner, på kriser, och så får kommunen inte får veta vad de ska göra. Och det är detta man håller på att jobba med. Och då är det ett stort samhandlingspotential. Så jag hoppas nu om en liten stund så har med det på plats. Nu går bara vidare. Med här är det bara en djunglen av skog och träd. Uppmärksam allt ska man göra. Det är så mycket regler. Men det som är viktigast av allt, det är att man då tar oss och får se mig och ha barn i fokus. Då ska man höra Fitjar som pårörande och BTI får tankarna på glid. Hej, jag heter Mone. Jag är 42 år. När jag var 12 år så blev jag barn som pårörande av en somatisk syk mor. Hör du mig? Ja. Hej, jag heter Linn. När jag var 17-18 år så blev jag barn som pårörande till, i förhåll till psykisk hälsa. Och jag hade två mindre syskon. Det var på den tiden ingen som fortalte mig hur vardagen min ville bli med en mor som skulle gå på cellgift i 10 år. Det var ingen som tänkte över att det var tungt att ha en mor som var borta 2-4 veckor flera gånger i året på sjukhus i en annan by. Det var heller ingen som tänkte på att förbereda mig hur det ville vara att ha en mor som levde med starka smärtor väldigt ofta. Skolan visste ingenting, för det var sällan man snackade om sådana ting. Det här var en normal situation för mig genom hela ungdomstiden min. Och jag blev mer och mer ansvarig hemma. Och tidvis så var jag en omsorgsperson för en mor som inte hade det så väldigt bra. Mm. Jag känner mig lite igen idag som hon säger. Det var ingen i det offentliga som var där för mig och mina syskon i de påföljande åren. Med jag upplevde sjukdom i familjen. Det var bentöft att gå runt och vara den som måste passa på. Den som var utrygg hela tiden. Den som måste ta ansvar för syskon. Och den som efterspörte hjälp. När jag då själv var russ och var på väg in i sjukepleierskolan. Och hade egentligen andra ting jag skulle göra. Det här är lite av vår bakgrund. Och vi ska inte säga så mycket mer om det. Nu ska vi presentera vår spestart i projektet för barn som pårörande i Fitjar kommun. Kommunen har cirka 3200 inbyggare. Och är skol- och barnehagerådgivare och i tillägg projektledare för BTI och barn som pårörande. Och Linn Therese, hon är ledande hälsosöster i våres kommun och hon sitter i projektgruppen både för BTI och barn som pårörande i lag med mig. Nu fick mig lite tid.
Men vi får prøve å springe gjennom det viktigste. I prosjektgruppen så fant vi ut at vi måtte jo se litt på hva sier for eksempel lovene om dette her med barn som pårørende. Så her har vi skrevet ned de viktigste lovene. Jeg har ikke tid å gå gjennom de. Ja, så vi håper der. Ja. I forhold til samhandling i våres kommune, så har vi målet vårt er jo å på en måte samkjøre tjenestene, og vi måtte lage en oversikt over hvem det her gir, hva lover og forskrifter som gjelder, de satsinger som kommunen er inne i, og at vi har valgt bedre tverrfaglig innsats som en struktur i det arbeidet her. Så går vi litt på hva vi har gjort, og hvor vi begynte henne. Nå startet det her i juni 2017, så det er ganske nytt. Vi begynte jo med å skulle kartlegge de tjenestene som var i kommunen, gjennomgang av de rutinene vi hadde, eller vi trodde vi hadde, og samhandling mellom tjenestene. Så ville vi se på hvordan man skulle sikre at man fanget opp barn som pårørende, og se på muligheten for å opprette en barn som pårørende koordinator, for vi ser at det er utrolig viktig for å kjøre prosjektet i kommunen. Og så må man se på kontakten mellom fastlegen, som er en veldig viktig brikke, og barn som pårørende koordinator. Og i og med at vi er en liten kommune, så må vi sikre at tjenestene ikke blir personavhengige, for det har vi opplevd at de blir. Og så er det å få informasjon ut til alle enhetene i kommunen, og alle innbyggere. Ja, og hva fant vi da? Jo, vi fant jo ut at vi faktisk hadde prosedyrer i kommunens kvalitetssystem, blant annet et sånt kartleggingsskjema som ble nevnt hos de som var før oss. Men det var jo ikke kjent for alle tilsette i kommunen, og det var heller ikke tilgjengelig for alle i kommunen, fordi at vi har jo blant annet private barnehager. Vi hadde ingen fast barn som pårørende kontakt. Vi hadde ingen kjente rutiner for koordinerende eining, som er på en måte tingerkontoret for noen. Det var ikke kjent tema for skoler og barnehager, og det var delvis kjent tema i forhold til helse og psykisk helse. Vi har blant annet samarbeidsmøter og noen samarbeidsrutiner mellom helsestasjon og fastlege. Og fastlegene er jo en viktig del i det arbeidet her. Og da ville vi snakke litt med fastlegene og høre hva er det de har som rutiner, og hva er det de gjør. Og det som kommer frem da, det er at de er ikke så veldig godt kjent med lovverket. De spør ikke alltid pasienten om de har barn eller om barnet er syk, om de har søsken. De har fokuset på pasienten. Derfor blir de ikke registrert i noen journal, og de opplever også at de sjelden får tilbakemelding fra spesialisthelsetjenesten om en pasient har barn som pårørende. Og så er det uvisst da hvor mange barn som pårørende vi har i våres kommune, fordi det blir ikke registrert noen plass. Så ser vi også at barnehagene og skolene og helsestasjonstjenesten ikke samarbeider særlig, fordi at det er ingen som på en måte har et ansvar som er skrevet ned noen plass. Men man tar tak da når man vet om noen. Så hva er praksis i dag i våres kommune? Det ser vi er veldig tilfeldig. Helsestasjonstjenesten og skolehelsetjenesten og kreftsykepleier er inne når de på en måte får tilbakemelding om at det er noen som har barn som pårørende, og at de blir kontaktet. Og psykisk helsearbeider er også tilgjengelig og blir brukt i noen grader. Og kreftsykepleier ser vi har blitt brukt en god del. Så ville vi kartlegge litt i forhold til familier som vi kjente til, som har erfaring i våres kommune. Da laget vi et intervjuskjema, som vi laget en del punkter i som vi gjerne ville vite. Og så fikk vi den tjenesten i kommunen som hadde med dem å gjøre fra før, om å ta kontakt og høre om de ville være med på en kartlegging, så vi kunne få snakke med dem. Så hadde vi en objektiv intervjuansvarlig som ble med, som ikke kjente til hverken familien eller var inne i helseavdeling. Og så fikk de tilbud om å få spørsmålene i forkant, så at de kunne få lov til å forberede seg på hva vi ønsket å snakke om. De fikk også tilbud om de ville ta det på telefon, eller om de ønsket at vi skulle møtes. Og det vi ser, det at erfaringen, og det ønsket vi jo at erfaringen skulle gi en god indikasjon på praksisfeltet i våres kommune, hva er bra, hva fungerer, hva er utfordringene hos oss.
Det vi så når vi skulle finne familier, det var at det var veldig lett å finne familier som var rammet av kreft, men de som ikke var rammet av kreft, som var i forhold til psykisk syke eller somatisk syke, er litt vanskeligere å finne. Men vi har fått tak i en familie. Da. Mm. Opplevelsene til de her familiene har vært ganske sterke å høre. Det var veldig ulike erfaringer i forhold til hva de andre ble involvert i deres historie. Det har vært ulike tjenester som er involvert i kommunen. Skolen har vært involvert når de er blitt kontaktet, og skolehelsetjenesten har vært på banen når det har vært ønske fra familien, men da er det familien som har tatt kontakt. Det er også veldig, veldig tilfeldig hvordan kommunen har fått vite om det her. Nå er vi en liten kommune, så da blir det ofte bygdesnakk, og at familien selv har tatt kontakt. Og så er det veldig tilfeldig hvordan de ansatte i kommunen har tatt kontakt. En familie opplevde at skolehelsetjenesten tok kontakt på parkeringsplassen når han skulle hente ungene sine etter at mora var gått bort. Og det er kanskje ikke en sånn heldig plass å opprette en relasjon. Og så er det ulike opplevelser av barna sine behov. Noen følte at barna var blitt godt følt opp, noen var veldig usikre på om de trengte noen ting, og noen tenkte at barna ikke trengte, men så ser vi at barna hadde behov allikevel. Og så er det ulike erfaringer hvordan de ble ivaretatt av spesialisthelsetjenesten. Den ene familien fødde et barn som var syk. Far var ikke til stede på fødselen, for det skjedde litt plutselig. Han var borte på jobb. Og når han ringte da til sykehuset for å få informasjon, så fikk han ikke det, fordi at han hadde ikke vært med på fødselen og var ikke registrert som far. Og så har det vært ulike oppfølging i etterkant. Noen ønsker egentlig ikke noe oppfølging og blir respektert på det, mens andre har blitt oppfølt opp i flere år etterpå. Og da spesielt i forhold til kreft og kreftforeninger som har hatt samtalegruppe og sånt. Så stort sett så ser vi at det kommunale systemet som har vært involvert, som helsestasjonstjenesten, skolehelsetjenesten, kreftsykepleier og skolen, får gode tilbakemeldinger på tilstedeværelse, tilbud og at det er lav terskel for å ta kontakt. Så det finnes gode kunnskaper og gode erfaringer om enn det meste blir gjort veldig tilfeldig. Ja. En siste punkt også, er at vi så også at det var litt personavhengig. Sånn at hvis en person som gjorde dette plutselig var vekk i permisjon, så var det et år der det ikke ble gjort så mye. Ja. Ja, hvor er vi? Ja, hvor er vi? Ja, det vi ser er at vi er på veldig god vei. Vi ser at barn blir, som sagt, som du sa, tatt vare på når en kjenner til dem. Det som er kanskje spørsmålet, blir de varetatt kun i den akutte fasen? Hva med senere? Det, ting kan ta lang tid. Det er ikke bare kreftsammenheng. Vi ser at det er tilfeldig, ja, og det er ikke en etablert praksis i vår kommune. Vi ser at vi må ansvarliggjøre fastlegerne og spesialisthelsetjenesten. Vi ser at vi må ut med informasjon til innbyggerne våre, og vi må ha informasjon og konkret rutiner til tilsette som jobber med barn, og de ulike eningene må bli implementert. Utfordringen som vi ser, som skiner litt gjennom her, hvordan kan man få fram barnets stemme når foreldrene ikke ser behovet for hjelp, når de takker nei? Og hvordan kan man få foreldre på banen når barn eller ungdommen kommer til helsesøster med ting, men har ikke lyst til å involvere foreldre, for de vil ikke belaste foreldrene mer enn det som de er. Men la den ligge der. Ja, siste. Nærmest slutten, så vi håper jo at det her har motivert at dere fær tilbake og gjør en innsats i egen kommune og ser på de rutinene som finnes, om de faktisk er kjent for deres ansatte i kommunen og i forhold til innbyggerne som har behov for tilbud. Og at dette er prioritert av i øverste ledelse i kommunen, som er utrolig viktig for å få tid til å jobbe med et veldig viktig tema. Så ser vi at samhandling, det er nøkkel til suksess, alt for barnet sitt beste, og vi håper at den situasjonen vi har og den bakgrunnen vi har ikke skal skje med andre barn senere. Takk for oss. Jeg synes det var en veldig fin start på dagen i dag. Jeg synes det var veldig, det er en god sammenheng mellom første innlegg, hvor dere jobber systematisk med å få inn barnsoppårene i når dere kartlegger, og det at dere startet med å være personlig, tenker jeg det sier noe om at barn som pårørende, hvem er det? Det er oss alle.
Altså, vi alle pårørende en eller annen gang i livet vårt, og det blir vi sånn. Eller vi kan være født inn i det. Så det å tenke at hvem er barn som pårørende? Barn som pårørende, det er de fleste barn. I løpet av 18 år, som er liksom fra 0 til 18, barn som pårørende, de fleste blir det i løpet av den tiden der. De blir pårørende en eller annen variant. Dette her, hvis jeg skal huske en ting fra det jeg skal si nå, så er det dette jeg skal huske. Barn som pårørende skal være en naturlig del av all helsehjelpen. Det skal ligge der som en helt naturlig del av det vi gjør. Det skal ikke være noe vi gjør før, eller etter, eller under. Altså, det skal være der hele tiden. Det er en naturlig del av helsehjelpen. Det er ikke noen andre som skal gjøre det, det er vi som skal gjøre det. Vi har det pålagt. Og det som er litt her, BTI handler mye om skole, det handler mye om barnehave. Barn som pårørende, man snakker ikke pårørende i skole, man snakker ikke pårørende i barnehage. Men de barna kan være pårørende, selv om de er elev eller går i barnehage, så kan de jo være pårørende. Det må dere huske på, og derfor så tenker vi at barn som pårørende hører absolutt inn i dette som handler om BTI. Loven har vært snakket om tidligere, men jeg bare tar den opp for at jeg skal huske på at denne loven er en plikt som helsepersonell har fått til å ivareta barn som pårørende. Det er en plikt. Det er ikke en rettighet barna har. De har en rettsstilling, og vi som helsepersonell har en plikt. Og det er det viktigste av alt. Vi har plikten. Og så er dere klar over dette, at det kommer en endring. Første i første, 18, kommer det en endring i denne loven. Og der får vi inn søsken som pårørende og barn som etterlatte. Og det kommer som en følge av at vi har skrevet et par brev til Bent Høie, og han hører faktisk på oss som jobber med dette feltet, og har da gjort et stort arbeid og fått inn en endring i loven. Så det vil si at nå er søsken, så husk for det er dere som jobber med syke barn, at søsken er jo en del av dette. Og så er det denne her multisenterstudien som er referert til en del ganger i dag. Multisenterstudien den ble jo da gjort over en del år, og det er 5 sykehus i landet som har sett på dette med barn som pårørende. Og da kom det noen anbefalinger etter dette. Og det er at vi skal kvalitetssikre gjennomføring av lovpålagte forpliktelser. Det høres jo forferdelig teoretisk ut. Men hvordan gjør man det? Jo, vi skal kartlegge om pasienten er barn og behovene deres. Vi skal ha samtale med voksne og barn om det å være syk. Og det skal være egnede besøksrom. Det skal være en informasjonsoverføring til kommunehelsetjenesten. Og der er det en stor mangel. Hvor mange av dere som jobber i skole og barnehage får informasjon at det er en mor eller far i den klassen eller i den barnehagen som er alvorlig syk? Jeg er sikker på at det er veldig få av dere som får den informasjonen. Den plikten ligger der, og den må vi gjøre noe med. Det handler om den samhandlingen, og det er det vi skal nå teste ut i helsefondet. Og vi håper vi finner en god modell der som vi kan overføre til andre helseforetak. Og barn og familie skal være fast tema i all utredning og behandling. Det er det ikke per i dag, men det skal det være. Og vi skal jobbe med systematisk implementering av praksis og systematisk rapportering. Og det skal være sikre bruk av barneansvarlig i spesialisthelsetjenesten. Dette er noe av det som står som anbefalinger, og som vi har fått et tilleggsoppdrag på og skal gjøre noe med. Skal vi se. Da var det den, ja? Nei. Der står jeg og snakker om noe som gikk forbi. Nei da. Sånn, ja. Da kan jeg bare informere om at vi har klart å få igjennom nå. Og det er vi har klart å få igjennom at det kommer en nasjonal kvalitetsindikator på barn som pårørende. Og det er en sånn, det er nesten kanskje galt å si, men det er en champagne-seier. Det er sånn, det å få igjennom at vi skal ha indikator på barn som pårørende. For det er sånn, at sykehus og andre skal rapportere på
all verdens, om de har det med epikrisetid, det med om de har overbelegg og andre ting. Men barn som på, er det noe som er viktig å rapportere på, så må det være dette. Og det får vi nå inn som en kvalitetsindikator på alle helseforetak. Og da, når direktøren må begynne å rapportere på hva sykehuset gjør, da tror jeg vi får fortgang i dette. For da må han begynne å etterspørre hva gjøres nedover. Så det er en seier. Og så er det også anbefalt etter opptrappingsplan på rus at vi skal ha barneansvarlig i kommunen. Og det er en del kommuner som har begynt med det allerede. Det er ikke blitt bestemt at det skal innføres, men jeg tror det kommer. Og rapporteringskrav i oppdragsdokumentet, det har vi fått gjennom i Helse Sør-Øst, og vi jobber med å få det gjennom i alle de andre regionale helseforetakene, at de skal rapportere på det som gjøres i sykehuset på barns og pårørende. Helse Sør-Øst de vedtok det forrige uke, at det nå skal rapporteres på barns og pårørende. Og det er jo sånn, jeg tenker, det, på systemnivå så kommer vi stadig et skritt videre. For vi må jobbe med systemet for å bli god på dette. Og så jobbes det også med å revidere den elektroniske pasientjournalen, for det er faktisk sånn at vi kan ikke rapportere hvis ikke vi har journalført. Vi må faktisk få det inn i en journal først. Og per i dag så er ikke journal god nok på dette. Men det revideres nå, og det kommer. Og så skal vi lage opplæring for helsepersonell. For det er sånn at mange har tenkt at det er de der barneansvarlige, det er de som skal holde på med det. Men barneansvarlige, de skal jobbe kun med å hjelpe til å sette det i system. Men det er helsepersonell som skal jobbe med dette. Hver behandler, enhver sykepleier, enhver hva som helst på et sykehus skal holde på med dette. Og det gjør de ikke. Derfor så må de få litt opplæring på det. Og da har vi som start på den opplæringspakken vi holder på å lage, så har vi revidert, vi har først laget kunnskapsbaserte fagprosedyrer, nasjonale, og de ble nå revidert, og det ligger ute på kunnskapssenteret.no. Her på helsebiblioteket, der finner dere de. Og de er enda godkjent og lagt inn i alle helseforetakenes prosedyrer. Der ligger dette. Og da må de jo følge det som de har bestemt. Det er bestemt og vedtatt i alle helseforetakene. Men de kan også brukes like godt i kommuner. Ja, der ja. Det med opplæringspakker. Det er det sånn at vi lager en opplæring nå for alle helseforetakene. Og det kommer til kommuner etter hvert. Men foreløpig så er det helseforetakene vi har fått oppdrag på dette. Og da blir det inn i obligatorisk opplæring for alle helseforetakene. At de må gjennomgå den opplæringen. Og der ligger det også e-læring. Og så skal vi gjøre noe som, jeg tenker, er det noe vi er dårlige på i dette landet her? Vi lager stadig nye prosjekter, vi lager stadig nye tiltak og all verdens, men når vi har laget og gjort det ferdig, la det være en veileder eller hva som helst som måtte komme, men implementerer vi det? Nei. Så vi har fått vi fikk først et oppdrag om å lage en implementeringsstøtteveileder, men det er jo en teoretisk sak. Så nå skal vi også lage implementeringsteam ute på alle helseforetakene. Vi tenker at skal vi bli gode på dette, så må vi faktisk være litt sånn lærermester og svenn, så må vi øve. Så vi skal nå lage team rundt på alle helseforetakene, for vi tenker at skal vi bli gode, så må vi faktisk øve og hjelpe hverandre. Og så et av de andre oppdragene var å lage pasient- og pårørendeinformasjon. Og da er det sånn at vi har laget en felles tekst om barn som pårørende, som nå ligger ute på alle helseforetakene. Det er sånn at hvis du går inn på helseforetaket sin forside, nå kunne jeg gått inn, men vi har ikke nett her. Jeg kan vise, der. Sånn ser det ut på Sørlandet sykehus. Så kommer man inn, og så kommer du først til behandling. Hvis du er pasient og har fått kreft, så går du inn og så vil du lese om den behandlingen. Og så under på linje 2 så står det, har du barn og unge i familien? Så kommer denne teksten opp. Og da kommer det også opp tekst om før, under og etter behandling.
Och jag tänker det är vägen att gå. Vi må gå via patienten och de som på något sätt har de som står mitt uppe där. Hvis vi hela tiden ska tänka det vi som ska göra det vi som ska göra, men hvis patienten börjar spöra själv, de säger och vi har läst på nettsidan deras att dere ska snakke med barna våre, dere ska snakke med oss. Når patienten begynner etterspør, så tror jeg på at da blir det en endring. Vi er jo, hvor går vi selv når vi leter etter noe? Det er doktor Google eller noe sånt. Vi googler, eller vi går inn på nett. Her kan du gå på nett, så får du opp informasjon om det å ha barn og unge i familien. Per i dag så ligger dette ute på 11 helseforetak, men det handler litt om at det å endre på nettsider, det gjør man ikke på ett sekund. Så det er opp til hvert enkelt helseforetak når de vil gjøre det, men i hvert fall skal den nasjonalteksten inn på alle helseforetakene. Og så, denne her fikk jeg tilsendt i går, for egentlig så skulle vi hatt en fastlege her. Det er en fastlege i hva heter nå denne kommunen? Jeg heter det minste kommunen i Odal. Modal. Det var godt jeg hadde en bergense her. Frøydis Gullbrå har gjort en doktorgrad på fastlegens rolle i forhold til barns og pårørende. Hun er tilknyttet UiB og har akkurat gjort da den ferdig den der doktorgraden. Og da, gud, nå har jo jeg dårlig syn, så jeg må se der, for jeg har ikke den her på, ut på papir. Men det er faktisk sånn at fastlegen har jo en veldig viktig rolle. Men bruker ikke rollen godt nok. Altså, de kunne snakket med alle om dette. Gjennom intervju med syke foreldre, barn av syke foreldre og fastleger finner vi. Fastleger er i en posisjon der de kan tidlig identifisere hvilke barn som trenger hjelp og oppfølging gjennom tidlig kontakt og kjennskap til syke foreldre og nettverk. Mangel på tid og frykt for å belaste pasienten gjør at tema om barn ofte ikke blir tatt opp. Mange barn går derfor under radaren. Og det er jo noe av det samme dere har funnet i den BARS-studien, så finner det jo det samme. Barn går under radaren. Syke foreldre og barn ønsker, hør på dette, de ønsker at fastlegen skal tematisere hjemmesituasjonen, og de ønsker forståelse for den vanskelige situasjonen de lever i, og anerkjennelse for deres strev med å opprettholde vanlig hverdag for familien. Det punktet der, tenk om vi kunne knadde inn hos hver eneste fastlege og sett hvor viktig rolle de har. De ønsker, men det samme gjelder jo oss alle. Altså familier ønsker jo at vi skal ta det opp som et tema. Men vi tør jo ikke, vi er alt for feige. Fastlegen kan oftest hjelpe ved å gi råd, gi informasjon og ha støttesamtaler. For å få gitt oppfølging er det ofte nyttig med samarbeid med andre aktører i helsevesenet. Og andre. Men dette er funnene til Frøydis, og dette er ferske funn. Og hun er fastlege selv. Så jeg synes dette er noe som vi bør la oss merke. Og vi skal bruke forskning. Husk å bruke fersk forskning. Bruk forskning, bruk rapporter. Vi må bruke det når vi jobber. Vi må kjøre den foran oss og si dette er dagens funn. For at flere barn som trenger det skal bli sett, må fastlegene både ta seg tid og tørre å spørre om barna når de har en syk forelder på kontoret. Der det er behov for oppfølging, kan fastlegen aktivt samarbeide med andre aktører, for eksempel helsesøster, kommunal psykisk helsetjeneste eller andre linjetjenester for å få gitt oppfølging. Andre aktører i helsetjenesten bør invitere fastlegen med i samarbeid rundt barna. Samarbeidsmøter er et nyttig arena for effektiv informasjonsdeling. Dette er funnet til Frøydis, og denne, der finner doktorgraden hennes inn på UiB. Men i alle fall så tenker jeg det er kjempenyttig informasjon i det arbeidet vi driver med. Så derfor fastlegen inn i BTI. Fastlegen er en viktig aktør. Og så litt til den veilederen som Bernt var litt innom i sted. For jeg tenker det er viktig at vi vet om at det er laget en veileder om pårørende. Og den veilederen, det skulle egentlig være en veileder for voksne pårørende, en for barn som pårørende. Så satte de det sammen i en veileder. Og det er noe av det lureste det som er gjort. Det er at vi skal huske på dette med når en voksen syk er voksen syk, så er det barn. Eller hvis det er barn, så må vi huske at da må vi ta det opp. Pårørende involveres til det beste for pasienten, bruker og pårørende selv. Barn som pårørende fanges opp,
tidlig og få nødvendig informasjon og oppfølging. Det er noe av det viktigste med denne her veilederen som da gjort. Skal vi se. Og hva er det barn, mindreårige barn og søsken, hvilke behov har de? De har behov for trygghet, bli sett og hørt og ivaretatt, og forstå foreldrenes sykdom og konsekvenser av den, og hjelp til vanskelige valg. Dilemma og lojalitetskonflikter kommer ofte opp. Og de har behov for å sette ord på følelser. Og det at de tar ofte voksne ansvar hjemme og gjør mye praktisk arbeid. Og det er denne Young Carer som vi snakker for lite om, at barn tar ofte stort ansvar hjemme. Der var en liten film, den kan dere gå inn og finne på helsedirektoratet. Det er en film om pårørendeveilederen, hvor det er en veldig god film å bruke til sånn som dette, men det er da ikke nett, så jeg dropper den. Men her sier veilederen veldig tydelig dette med at vi skal rutinemessig registrering av barnet og kartlegge barns behov. Og er det noe vi tenker at det per i dag gjøres, det er at vi registrerer om pasienten og barn, men vi kartlegger ikke behovet. Og hvis ikke vi kartlegger behovet, så aner vi ikke hva de har behov for. Altså hverken den voksne eller familien, barna. Så vi må begynne å kartlegge hvilke behov har de. Og behovet kan jo være at de trenger en god gammeldags husmorvikar, som da kanskje ikke finnes i dag, men vi kanskje kan gi dem noen annen praktisk hjelp. Ja. Jeg bare går til denne. Vi har stadig vært innom dette med samtale. Hvordan samtale med? Vi laget for noen år siden dette snakketøyet. Og det handler om at du hvor som helst, når som helst, så kan du bruke dette verktøyet her. Du kan gå bare inn på en pad, en PC, en telefon, og så finner man snakketøyet. Og da finner man hvordan man kan snakke med voksne som er syk, om det å være foreldre og syk, eller man kan snakke med barnet. Og det er også for lærere eller andre. Det er laget spesielt for helsepersonell, men det er også for lærere. Vi kommer til å evaluere dette i løpet av året, og sånn at vi kanskje utvider det til å ha en knapp som går i forhold til voksne syke og en for barn. Jeg skal bare avslutte med denne. For jeg tenker den kan bare stå der som en påminning til oss alle. At det skal være en naturlig del av helsehjelpen. Og helsehjelp, selv om vi på en måte her er mange aktører som ikke jobber i helse, men vi skal samhandle med helse. For de fleste barn som går i barnehage eller skole, der er det noen foreldre inne i bildet. De fleste har jo det. Og vi er jo alle i et liv, så hvis vi lever med sykdom i familien, så påvirker det oss. Om vi er voksne eller om vi er barn. Så husk at dette skal være en naturlig del av all hjelpen vi gjør. Takk for meg.